kan be meg å skute av TV-en. Hugavler, det et forferdelig leven med kjær. Vi dansebandet Rona og Terje, så vi har nå ligget i 75 uker på dansebandet Swish, rett og slett fordi vi lager musikk for folk flest. Kjæring, ja, nå må du sette på kaffe. Har du ikke filter, ja, da må du skaffe. Kjæring, jeg orker ikke mer kjenn. Nå holder du truten, la menn være menn. Inspirasjon, ja. Ja, det et godt spørsmål. Vi blir vel egentlig, inspirert av de tingene som skjer, da. Du må ikke lage kaffe med lunka vann. Litt i moralen, det går ikke an. Det smaker ikke noe godt av det. Det samme gjelder for øvrig med te. Vi av den oppfatningen vi at alt som skjer, det kan bli en låt. Ja, for eksempel det å klippe gress. Det en låt. Jeg har ikke klippet gresset på over en uke, for gressklipperen har gått til stå. Naboen spør, har du en jå du kan bruke? Får du ikke klippet, kan du slå? Altså, vi synes jo at det litt merkelig da, at vi ikke fikk være med på kjempesjansen. Ja, særlig gjennom at vi sendte inn 75 unike bidrag. Ja. Men vi snudde litt til noe positivt, og har nå laget en låt som har blitt en kjempehit på Dansebandsvis. Vi sendte 75 sanger til kjempesjansen, men ingen av dem fikk bli med. Det var bedre med opera og folk på fagott, men vi lager oss knekke av det. Vi sendte 75 sanger til kjempesjansen, men vi fikk dem gå tomt i retur. Dan Børge kan sikkert være ålet til tider, men for oss virka han bare sur.